Hei, jeg tenkte å gjøre en balanseøvelse i dag. Denne øvelsen har jeg lært av en kollega av meg som heter Øyvind Martinsen, som jobber som karate, eller han har svart belte i karate. Han er sjaman og klatrer et fjell sånn som Mount Everest og er en sånn friluftsperson som har stått i litt sånne krevende situasjoner, og da har han brukt denne øvelsen. Så denne er jo veldig fin for å balansere det positive i oss og det negative i oss. Og det de sier med den øvelsen er at det positive vinner når hjertet er åpent. Og dette er en slags, jeg vil kalle det en slags jordingsøvelse. Men jeg har hatt veldig nytte av den. Så den skal vi gjøre nå. Veldig lett å lære. Så vi starter her. Løfter opp høyre. Positiv, bekreftende, negativ, benektende. Og det kan komme opp litt følelser i denne her, men det er ting som bare skal balanseres. Så nå balanserer vi høyre og venstre side. Positiv, bekreftende, negativ, benektende. Og nå balanserer vi disse kreftene i oss. Positiv, bekreftende. Negativ, benektende. Positiv, bekreftende. Negativ, benektende. Positiv, bekreftende, negativ, benektende. Positiv, bekreftende, negativ, benektende. Positiv, bekreftende. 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 Negativ, benektende. Yes. Så denne øvelsen kan du fint gjøre 15 ganger. Og bare bruk den, eksperimenter litt, se hva som kommer opp. Jeg synes det er fint noen ganger å gjøre sånne øvelser når jeg føler meg stresset, litt sånn, åh. Det spinner litt mye, men man kan gjøre det når som helst. Så bare kjenn litt hva den gjør for deg, og kommenter gjerne i kommentarfeltet hva du tenker. Ha det bra så lenge!